Da er vi kommet dit hen at vi skal se litt på temasetninger. Og arbeid med tekststruktur innebærer jo arbeid med oppbygningen av det enkelte avsnitt. Og den første setningen i et avsnitt kaller en gjerne for temasetning. Og temasetningen den uttrykker hovedinnholdet i avsnittet. Avsnittet bygger en så ut ved å utdype, eksemplifisere eller forklare temasetningen. Og da kaller en de setningene for kommentarsetninger. Vi skal se i læreboka på side 57. Overgangen fra planter til planteeter og fra planteeter til kjøtteeter koster store mengder energi. Enkelt sagt går ca. 90% av energien tapt ved overgangen fra et lågere til et høyere nivå i næringskjeden. I praksis vil det til dømes si at mennesket som lever av husdyr trenger ca. 10 ganger så mye jordbruksareal som det samme tallet på vegetarianere må ha for å leve. Vi vet fra før at det er sunt å ete grovbrød. Et annet argument for å ete grovbrød er at mesteparten av energien i kornet er intakt når vi meler kornet og lager brød av mjølet. Finner dere noe temasetning i første avsnittet? Ja. Overgangen fra planter til planteetere og fra planteetere til kjøttetere koster store mengder energi. Ja. Hvorfor mener du at det der er en temasetning? Det er en temasetning, fordi at denne setningen her forteller kort hva avsnittet handler om. Det var fint. I starten av skoleåret så begynte elevene å jobbe med tema- og kommentarsetninger. Til å begynne med så var det modelltekster, korte modelltekster med temasetning og noen få kommentarsetninger. Etter hvert så begynte elevene å produsere tekster selv. Korte tekster til å begynne med, og etter hvert lengre tekster. Der temasetningene ble følt av mange kommentarsetninger som da ble et avsnitt. Da skal vi se på tekstbindinga mellom avsnittene. Det er mellom de avsnittene som vi har lest nå. Er det en tekstbinding imellom? Nei, fordi at på slutten til det første avsnittet snakket jeg om korn. Og så på begynnelsen neste snakket jeg om industrielle revolusjon. Så jeg ser ikke noe. Men hva mener du er typisk tekstbinding? Nei, det er da hvis temasetningen viser tilbake til det slutten på det forrige avsnittet. Så hvis jeg for eksempel snakket mer om mat i den andre temasetningen, og viser tilbake til kornet, liksom, ja. Så er det godt. Jeg er helt enig. Nå skal dere få lov til å fordype dere litt mer og lese gjennom hele kapitlet. Til hjelp her skal dere bruke et trekolonneskjema som ligger på fronter på mappa bærekraftig utvikling, der du skriver inn temasetninger, stikkord til temasetninger og fagord som hører til samfunnsfaget. I leseprosessen så kan trekolonneskjema være et nyttig hjelpemiddel. Og det er et skjema som består av tre kolonner, der den første kolonnen er temasetningene i teksten. Den andre kolonnen er stikkord som er hentet fra temasetningene, og den tredje kolonnen er en ordbank, der elevene trekker ut fagord og ord som de ønsker nærmere forklaring på. Dette trekolonneskjemaet gir en god oversikt over teksten som helhet, og kan fungere som en disposisjon i forhold til skrivingen, eller som et grunnlag for en muntlig framføring. Ja, det er veldig viktig å jobbe grundig med leseprosessen på skolen, fordi at vi ser jo at veldig mange elever har lite tid hjemme til å lese tekst. Så når vi gjør det på den måten vi gjør nå, så er det egentlig en kvalitetssikring både for oss selv, og vi forsikrer oss da om at alle elevene er med å få tilgang til stoffet. Hans? Ja? Kan du hjelpe meg med et ord? Primærproduksjon, ja. Fotosyntese, det vet du hva det er for noe. Ja. Der du har sollyset, som er opphavet til planteproduksjon. Ja. Den planteproduksjonen som kommer av fotosyntesen,
Det primærproduksjon. Ja. Det skal vi se på nå. Jeg har skrevet opp ordbank på tavla. Det da om det noen ord dere lurer på. Vi ikke helt sikre på hva de betyr. Lars Tore. Økosystem. Økosystem. Det noen som har en forklaring på, av dere andre på hva et økosystem for noe. Kristian? Ja, det et begrep på hvordan klima, dyr og planter henger sammen på et bestemt område. Ja. Dette er et typisk eksempel på fagord som hører til samfunnsfag, i tillegg til de ordene som dere nå har på skjemaet på PC-en. De ordene blir veldig nyttige når dere nå skal skrive teksten. Den selve teksten skal vi begynne på i morgen. I samfunnsfag så er det først og fremst artikler som blir skrevet. Det, alt etter hva slags tema det er, så er det, kan det være rene faktaartikler. En deltema egner seg godt til drøfting. Og vi får da en form for drøftingsartikkel, i hvert fall med refleksjon på slutten.